Norske forbrukere er kvalitetsbevisste og ønsker brød bakt med surdeig. Derfor har Idun Industri brukt de siste to årene på å utvikle et produkt og en fabrikk som skal levere inaktiv og aktiv surdeig til norske og svenske bakere. Den 8. juni var det offisiell åpning på VAM, og inviterte gjester fikk se et anlegg som allerede er i full gang. Aller først, hva er liksom årsaken til at dere har startet denne produksjonslinjen her? Vi ser en veldig tydelig trend i markedet hvor forbrukere etterspør bedre brød, med langtidsholdbare brød og litt sånn back to basic, rustikke brød. Så har vi jo i vår organisasjon så har vi flere søsterselskaper rundt omkring i andre land, og i Sverige er denne trenden ekstremt tydelig, men også i Norge. Hvordan fungerer produktet? Blir det god brød? Det vi har bakt her er bare helt fantastisk. Alle som har smakt synes det er helt nydelig. Og så ser det jo vakkert ut, altså det er jo mye morsommere brød. Produksjonslinjen er i stor grad automatisert, og den er svært stabil med et produkt man kan stole på. Det lages fem hovedprodukter basert på rug og hvete, og det er også lagt opp til spesialprodukter for kunder som ønsker det. Idun leverer i konteinere av 250 og 640 liter, gjerne med egne pumpesystemer. På åpningsdagen så var det fullt hus med kunder og interesserte bakere fra både Sverige og Norge. Bransjen ønsker produktet velkommen, og for mange gir dette nye muligheter for spennende bakst. Du har allerede startet å bruke produktene. Hvordan synes du det fungerer? Det fungerer veldig fint. Fordelen med den suren her er jo at det er en mildere sur. Altså det vil si den har lavere syregrader enn mye av det som har vært på markedet. Så jeg kan dosere høyere og få bedre konsistens og smak. Ja. Så har du tatt deg turen fra Larvik opp i dag for å se på åpningen? Ja, jeg måtte det da, for jeg synes at det er veldig gledelig at Idun kommer med det produktet her. Jeg har savnet lenge. Som sagt, det her er en flytende surdeig som er veldig fin å bruke i deigene. Og da er det verdt å ta turen og feire sammen med deg. Hvordan har det vært å bruke det i produksjonen? Er det ukomplisert? Ja, det er ukomplisert. Litt innkjøring i forhold til å regne ut riktig dosering. Men enten så er bakerne flinke nok til å gjøre det her selv, eller så må de spørre Idun om hjelp, og da er ikke det her noe problem. Og forbrukerne, hva sier de om brødene dine? Jo, de sier at Maja sine brød, de smuler veldig lite. Litt sånn svampet inni, sånn som jeg liker det, og får veldig god holdbarhet. Nå vil vi gjerne selge helst ferske brød hver dag, men for de som ikke gjør det, så er det positivt at brødet kan holde seg lett 2-3 dager på kjøkkenbenken. Og hva sier du til Idun i dag da? Takk Idun, og gratulerer med dagen. Åpningsdagen på VAM markerer en spennende start på en ny mulighet for bakerne. Herfra skal det leveres 1000 tonn med surdeig i året, og fremover kan produksjonen økes ytterligere. Norske og svenske forbrukere kommer til å bli kjent med mange nye produkter fra sin lokale baker fremover.